Hallo, kjære alle sammen. Velkommen til teltet nok en gang. Jeg heter Mathias Samuelsen, og jeg kunstnerisk rådgiver. Hei! og det vi skal få se her nå ganske spesielt. Det faktisk en liten verdenssensasjon. For første gang i Vesten får vi tilgang til en bit av et teaterstykke av Yukiko Motoya. Dette utdraget et resultat av en oversetterworkshop som har funnet sted under festivalen. Tenk på det, mens festivalen har foregått, så har det suttet de skarpeste japanhjernene i Skandinavia, har suttet og jobbet med det her. Dette er så ferskvare. Og hvis jeg får det som jeg vil, så håper jeg at det her kanskje vekst på seg og blir til noe stort, og muligens vi får hele stykket på et eller annet tidspunkt utgitt, men det vil jo vise. Vi er veldig heldige som har fått det her i stand, og må selvfølgelig takke alle som har vært en del av denne workshopen. Vi har også fått hjelp av tre modige og fine forfattere, som har sagt seg villige til å gjøre en leseprøve. Det vil si, de er ikke skuespillere, noen av dem. De er kun forfattere. Altså, Hilde Susanne er kanskje litt skuespiller, ja, hun er jo det, hun har fusket i faget, og ja. Men vi har i hvert fall, vi er overbevist om at det er så gå bra, er vi. Vi har da Hilde Susanne Jeknes, vi har Gunnar Værnes, og vi har Ane Nydahl. Og nå, før det hele begynner, så skal det være en liten samtale mellom Magne Tørring og Yukiko Motoya. Da er det nok en gang så leverer jeg ordet over til Magne Sand, og lar dere forbli hans trygge hender. Magne, vær så god. Ja, måtte jeg sammen. Ja. Måtte jeg. Sett det på klokka, så at vi ikke lar tida løpe av med oss. Der. Ja, så hyggelig å se dere her. Dette her er en verdenssensasjon, ikke minst for oss japanske oversettere. Tenk, vi er så mange japanske oversettere, 6 stykker, som faktisk kommer sammen, har noen å prate med. Vi kan sitte og diskutere oversettelse med andre enn oss selv. Det er en verdenssensasjon. Å jobbe sammen med akkurat det samme utdraget har vært utrolig spennende. Vanligvis så får man aldri muligheten til å sammenligne sin egen oversettelse med andres. Men her har vi kunnet diskutere løsninger, og vi har lest alle har lest utdrag fra sine egne oversettelser, mens de andre har lyttet, sammenlignet med vårt eget, og tenkt, det var en smart løsning. Ha. Eller, her var kanskje min litt bedre. Og til sammen så kom vi også fram med en ganske lang liste med spørsmål som vi ville stille til forfatteren Yukiko Motoya, som vi hadde med oss. Og hun har blitt introdusert her på festivalen før, men veldig kort så er hun født i 1979, begynte på et privat teaterakademi rett etter videregående skole, altså uten å gå på universitetet først. Startet egen teatertropp i 2000, og har skrevet en rekke teaterstykker, som hun har vunnet mange priser for, og siden blitt forfatter. I Norge så er da kunsten å bli glad i seg selv, den utgitt, og hun vant også priser for den og andre romaner. Det stykket som vi skal lese fra i dag, det er fra 2009, og hun vant også den prestisjetunge Kishida Kunio-prisen for den. Vi er veldig, veldig begjæra som har henne her med oss. Og Motoya regner seg selv som dramatiker, sier hun. Det er det første hun lister opp blant de tingene hun er. まあ、今はノルウェーではまあ小説で知られてるんですけれども、小説を書くことと戯曲を書くことの違いについてちょっとちょっとだけ言ってだけますか。理解するとポイントは、メロン det å skrive dramatikk og det å skrive prosa.
小説、そうですね。今ちょっと小説を書く比率の方が大きくなってはいるんですけども。 Nå for tiden så skriver jeg mer romaner enn skuespill. まず、芝居と聞いて私がイメージするのはもう複雑な面倒くさい人間関係。 Det første jeg tenker på når jeg hører om når jeg hører ordet teater, det er kompliserte, traurige menneskelige relasjoner. そう、だから私は彼らと一緒に作っている感覚です。 Så når jeg skriver teater, så skriver jeg stykket i disse traurige relasjonene med skuespillerne, sammen med skuespillerne. 昔は違いました。昔は私は自分の頭の中だけで戯曲を完成させていて。 Før i tida så var det mer slik at jeg skrev ferdig skuespillet, gjorde det ferdig i hodet mitt og skrev det ned på papiret. 稽古中に台本から一度も目を上げないので。 Og under øvelsene så satt jeg hele tiden med nesa ned i manuset. 役者に俺たちを見てくれって怒られた。 Og til slutt så endte det med at skuespillerne ble sint med meg og sa, se på oss da. そのぐらい私にとって戯曲、至上主義ではないですけど、戯曲が一番でした。 For meg så var det, på den måten så var dramatikken, det var det sentrale for meg, manuset. でも最近ではやっぱり少し考え方が違って。 Men i det siste så har jeg begynt å tenke litt annerledes om saken. やっぱり彼らの身体、なんで演劇をするんだろうと思った時に、やっぱり彼らの身体から離れられない。 Så hvis jeg skal komme inn på hvorfor, hva som er det spennende med dramatikken, så er det det at dramatikken kan ikke løsrives fra skuespillernes kropp. まず彼らがどういう声の持ち主でどういう喋り方をするかっていうことをイメージしないと。 Det første jeg må gjøre er jo da å forestille meg hvordan, hva slags stemme de har. 今はもう戯曲が書けません。 Så, og dette har ført til at jeg ikke lenger klarer å skrive teater. やっぱりだから実体があるものに対して書くものと小説はその実体がない。 Så når jeg skriver teater så skriver jeg for noe som er virkelig, mens når jeg skriver en roman så skriver jeg for noe som ikke har en fysisk form. それはやっぱり全然方法が違って、今は私は戯曲でどうやったら自由に、小説でちょっと自由になり方は少しずつ分かってきたんですけども。 Så det er to helt forskjellige måter å skrive på, og jeg strever nå litt med hvordan jeg skal skrive teater, mens jeg har fått litt mer taket på hvordan jeg skal skrive romaner. 今はその生身の人間の体が発するっていう、もう生身の肉体という呪縛みたいなものがあるところから、どういうふうに自由になることが演劇としてできるだろうか。 生身の人間の体というもっとも私にとっては強い呪縛みたいなもの。そう、altså dette mennesket eller kroppen av dette kjøttet og blodet har nesten blitt som en forbannelse for meg. それを使いながらどうやって舞台上で自由性を獲得するか。 Så hvordan jeg skal klare å få til å skrive fritt noe som skal fremføres fra scenen av dette kjøttet og blodet, det er det som er utfordringen. Og det er det jeg er i ferd med å utforske nå. Vi var jo så heldige at vi hadde forfatteren på besøk hos oss og stilte henne en hel rekke forskjellige spørsmål. Hvorfor magevarmer? Hvorfor er det en dolk i magevarmeren? Hvorfor begynner de å kaste vaskepulver omkring seg i denne scenen? Så jeg har lyst til å spørre Motoya om for det første, om det er første gang hun jobber på denne måten sammen med oversetterne direkte, og hvordan det opplevdes. で、今回は作家本人に来ていただいて、翻訳家としてですね、 いろいろ質問してきたんですけど、なぜ腹巻きにドスなのか、なぜ洗剤を巻くのか、いろいろ質問してきたんですけれども、翻訳家と直接こういうふうに話したり、協力することはこれは初めてですか。そしてどのような経験か、ちょっと感想お願いします。翻訳者たち
翻訳者たちが集まってワークショップをしているという事実を私はまず知りませんでした。For det første så hadde jeg aldri hørt om at oversettere kom sammen og hadde workshop. だから彼らが一体何をワークショップしているのか私は全く分からず行ったんですけど。Så jeg kom hit uten den fjerneste anelse om hva oversettere gjorde når de kom sammen på en workshop. そしたらやっぱりまあ6人翻訳者がいたんですけど。Så var det jo sagt 6 oversettere der. 私の全く同一のテキストなんだけれど、やっぱり6人それぞれ別の言葉で同じことを表現したりしていて。Og alle seks hadde jo oversatt nøyaktig det samme tekstutdraget, og likevel så brukte jo alle seks nok så forskjellige ord for å uttrykke det samme i den japanske teksten. Og de kramla i vei om at nei, det betyr sånn, og nei, det betyr sånn. そうなのであの正直そうやって自分の言葉が翻訳されている現場で立ち会ったのは初めてだったので。Och detta så detta var detta är första gången jag har varit till stede hvor det, på ett ställe där översättelsen av mina texter har blivit diskuterat. En oversettelse blir jo til takket være eller altså som et resultat av oversetterens valg. Og dette er, ja, det er jo en selvfølge, men det var noe som jeg virkelig følte på kroppen denne gangen her. Så jeg har jo skrevet dette stykket, men jeg merket også at disse oversetterne skriver jo på sett og vis stykket på nytt. Så skal vi jo nå få lest et utdrag fra dette stykket her. Det er scene 4 og scene 5, så vi er midt ute i handlingen. Så jeg tenkte jeg skulle høre litt hvor vi er i hva slags stykke det er, og hvor vi er i handlingen når vi kommer inn. Det, これから読んでいただくのは4番、5番と、まあ、話の最中ですけれども、まあ、どのような作品であるか、まあはい、作品か、そしてここどの時点で話に入るか、行きたいと思いましたが、私の方から説明してした方がいいですね。はい。はい。Ja, hun ville heller at jeg skal svare på det. Så det tar vi om et bittelite øyeblikk. Så jeg kan heller stille et annet spørsmål i stedet, som er hvordan føles det å få lest opp et stykke som du selv har skrevet på et helt uforståelig språk? Det, 自分が書いた作品をこれから全く理解できないでしょう。言語で読み上げられるのですが、はい、それはどのような気持ちでしょうか。今、はい、いや、また彼らも不安だと思います。うん、そう。Skuesp- altså, nå er nok de våre lesere er nok allerede nervøse nok som det er. Minna må hua andre to. Jeg tror publikum også er nervøse nok som det er. Nei, daijoubu, watashi mo hua andre. Så bare slapp av, jeg er også nervøs. Så, demo, ma, 10 年以上前ですけど、ま、とても私が感じた日本の、なんだろうな、日本の中にある種の問題みたいなことを書いたつもりなので、Nå er det 10 år siden, over 10 år siden jeg skrev dette stykket, eller det er litt under 10 år siden. Men da jeg skrev det, så hadde jeg i tankene noen spesifikke samfunnsproblemer som jeg opplevde i Japan. そういう、でも全く知らないはずの問題なんだけれど、どこか共通するような感覚を持っていただけるかどうか。Så och jag tänker väl att det kan, alltså publikum här kan omöjligt känna till nöjaktigt de samma problemen som det är snack om här, men hvis det likväl är möjligt och för de som sitter i salen nu och känna igen något av det som sker i stycket. Så それがまあこの翻訳がまあ仮に成功があるとしたら成功の形なのかなと。Så vill det vara målestocken på om översättelsen har varit väldigt eller inte. Det blir ju spännande. Nu har vi ju varit 6 översättare som har haft workshop.
Opprinnelig så var dette, skulle dette være et pan-nordisk oversetterseminar, hvor vi skulle ha en norske, danske og en svenske. En svenske, danske og nordmann. Mens dessverre så kunne da ikke Juki Koduke fra Sverige komme. Så vi fikk... så Anne Lande Peters steppet inn på kort varsel i hennes rolle da vi hadde samtale i parken i går. Men siden det jeg som har av oss tre nordiske oversetterne som valgt ut i utgangspunktet, som skriver på norsk, så er det da min oversettelse som har blitt valgt ut til å leses her i kveld. Så jeg er også da, hvis dere er nervøse, og hvis Motoyasan er nervøs, så er jeg kanskje den mest nervøse. Da tenker jeg at vi sier tusen takk til deg, Motoyasan. Hontoni arigatou gozaimashita. Og så, før skuespillerne kommer på scenen, så kan jeg jo da forklare kort at vi er på en avisdistribusjonssentral. Det er da et sted hvor man selger avisabonnementer. De går fra dør til dør og selger abonnementer til folk, og deler ut avisene til abonnentene. Det er en familie som består av far og en sønn fra et tidligere ekteskap. Shintaro er faren. Han har giftet seg på nytt. Og det er bor og kona har en ny datter. Det finnes også da en kvinne i ja, nærmer seg kanskje 30-årene som bor og jobber på denne avisentralen. Og hun heter Amy. Plutselig en dag så kommer Akari, en gåtefull kvinne, inn og gir seg ut for å være elskerinnen til Shintaro. Hun sier det til kona at jeg er elskerinnen til mannen din. Og kaos begynner å oppstå. Senere får vi vite at den historien, den var bare oppspinn. Hun kjenner ingen i familien fra før. Hun har bare kommet for å lage helvete. Og Amy, som er en litt innesluttet kvinne, fatter interesse for Akari og kjenner en eller annen slags mentalt slektskap, og begynner å fortelle om at hun selv har psykiske problemer og har drevet med selvskading, blant annet. Og så har Akari og Amy har hatt en samtale sammen, og så i scene 4 som vi nå kommer inn i, så får vi en åpenbaring. Så i scene 4 så vil vi da møte Akari og Amy, og i scene 5 så kommer også da Shintaro, som er faren i huset, inn i stykket. Vær så god. Ja. Ja, du kommer nå din sønn. Skal vi ta den her tilbake på scenen, og så kan vi ta og flytte unna stolen. Går det an å få det bordet vekk? Kan vi ta vekk bordet? Ja, vi kan sette det ned på gulvet, rett og slett. Eller? Opps. Ja. Skal vi se. Vi fikk da manuset i stad, var det sagt. Så. Ja. Er dere klare? Ja. Og vi kommer nå inn i fjerde scene. Vi er tilbake i brakken ved siden av avisdistribusjonssentralen der Amy bor. Akari og Amy holder en lett kjølig avstand. Voldtatt? Ja. Voldtatt, altså... Må du bruke det ordet? Jeg ser at jeg har undervurdert deg, Amy. Hæ? Jeg har undervurdert deg. Du har jo ingenting å skamme deg over. Her har du en fantastisk historie som folk bare er nødt til å respektere. Og så holder du det for deg selv. Du skjønner hvor pinlig dette er for meg, ikke sant? Du finner meg jo helt ut med det snakk om selvskading i sted. Hallo, du har blitt voldtatt. Da må du skrive det med store bokstaver. Jeg ble voldtatt. Nei, herregud. Hvorfor ikke? Du har jo det perfekte beviset på at du er ekte vare. Ustabile folk finner du overalt for tiden. Det vrimler de. Folk reagerer jo ikke lenger hvis du bare sier at du er syk. Mens du, herregud, du har en jævla skattekiste her. Du kan ikke bare grave den ned, for faen. Hvor er det du tar det fra? De greiene der du har på deg, for eksempel. Hvor har du kjøpt de? Få se på etiketten. Slutt å rive den av. Herregud, for noen kjipe klær. Kom igjen, Amy. La meg gi deg personligheten din en extreme makeover. Vær så snill. Gud, nei.
Der ja, nå skjønner du det. Ikke hold det inne, få det ut. Drit i å ta omveien om hjernen. Bare si alt som faller deg inn. Det første skritt mot å bli gøyal borderline. Gøyal borderline? Hva mener du? Å være borderline er jo hverken gøyalt eller trist. Eller, jo det er jo trist, så klart per definisjon. Bare snu på flisa i stedet. Har du peiling på hvor lang tid det tar å behandle psykiske sykdommer? Den navnet selvskadingen din, for eksempel. Tipper at du har holdt på med det en stund? Bare innemellom, og mye mindre enn før. Det er det jeg snakker om. Hvorfor slutter du med det? Fordi jeg begynner å bli for gammel for sånt. Jeg mener, det ville jo vært litt flaut hvis folk visste at jeg drev med det. Ja, dritflaut. Det er ingen som driver med sånt lenger, vet du. Men tenk tilbake. For noen år siden så var selvskading ganske hotte saker. Jeg gjør det ikke fordi det hot. Ja, bullshit. Det en psykisk lidelse. Du kan ikke snakke om folks traumer på den måten. Det klart jeg kan det. Hva traumer? Det sår og det skader. Tenk på de ungene som kommer på skolen med bandasje på armene. Først de gjør det å skryte, ikke sant? Eller tenk på de kidsa som har brukket beinet. De skryter som faen. Du. Det der var vondt. Du helt sinnssykt creepy. Men det var litt godt også. Vil du vite hvorfor? Nei, nei takk. Det holder lenge at det var vondt. Det ikke sånn det funker. Traumer gjør noe med forholdet til folk. Du og jeg for eksempel fikk akkurat en ny historie. Du overgriperen, og jeg offeret. Altså kan jeg gi deg skyldfølelse akkurat når jeg har lyst. Der har du essensen av hva traumatisering er. Tar et drag av sigaretten. Amy, nå skal du ta det traumet ditt og bruke det for det det er verdt. Må du være så kravstor? Jep. Kanskje nøye seg med smuler nå til dags. Det lett for deg å si. Jeg kan ikke disse greiene her. Herregud, det fikser du. Du et naturtalent. Jeg mener, du ble voldtatt av den gubben i huset den dagen du flyttet inn, og så fortsatte du å bo og jobbe der. Du faen meg crazy. Her snakker vi heftige indre konflikter. Gratulerer. Jeg vil bare hevne meg, men jeg får det ikke til. Derfor blir jeg bare boende, bare for å plage han. Hvis jeg drar herfra, da glemmer han meg jo bare. Det minste jeg kan gjøre er å holde meg her, så han kan se arra mine iblant. Minne han på hvor syk han har gjort meg. Dyrke hatet. Ikke faen om du får være lykkelig uten meg, liksom. Shintaro kommer inn på kontoret ved siden av og begynner å jobbe. Må du være så tung, Amy? Ja, faktisk. Har jeg ikke grunn til det, kanskje? Men det så last year. Det patetisk. Det lett for deg å si. Hva skal jeg gjøre, da? Jeg vet ikke om noe annet måtte ta igjen på. Akari fiker til Amy. Au! Det på grunn av den holdningen av at ustabile kvinner enda lever som utskudd i samfunnet. Du må kreve tilbake borgerretten din. Det ikke bittert å være den som alle syns synd på hele tiden? Men se på nerdene. Folk forakta de, og nå ruler de markedet. Homsene, de slo tilbake i samlet flokk, og nå elsker alle de. Sånn kan alle svake grupper i samfunnet snu situasjonen på hodet. Det gjelder bare å overskrive folks negative inntrykk. Kvantitet, alminneliggjøring og image. Det det som skal til. Skjønner du, Amy? Du fanebærer for hele det psykiske helsevesenets treller. Den store herfører for all verdens undertrykte personer. Må du gjøre alt så svært hele tiden? Ok, greit. Svar på dette da. For øyeblikket kaster du bort livet ditt bare for å få hevn. Men synes du egentlig du har fått resultater som står i stil til innsatsen? Ikke målbare resultater, kanskje? Det ikke sant. Og i mellomtiden så har Shintaro til og med gifta seg på nytt. Jo, men jeg har passet på å stirre litt ekstra megetsigende på ham etter at den nye kona kom. Jeg pleier å henge her på ettermiddagene og stirre ham i senk med supermegetsigende blikk. Det begynner å ta på ham nå, tror jeg. Det må det. Kom, så gjør med deg, Amy. Gjør hva? Gjør hva? Skaff deg en herlig, gøyal hevn over Shintaro, så klart. Kom deg ut. Klarer ikke å holde meg under lenger nå, vet du. Musikk og femte scene.
Døra til brakka går opp, og Akari og Amy stormer ut mens de roper hevn. Hevn! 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 Shintaro åpner døren fra kontoret og får øye på dem. Hei. Pause. Tenkte jeg det ikke. Jeg hørte at det gikk en sprø dame løs her. Men jeg visste det måtte være du som sto bak, Emmy. Og nå ser jeg at jeg hadde rett. Hun? Jeg kjenner henne ikke. Jeg har aldri sett henne før. Og det skal jeg liksom tro på. Nei, skal du ødelegge et ekteskap, så får du gjøre det ordentlig. Nei, du misforstår. Kom igjen, si det du. Ups, avslørt. Kari? Hva er det dere holder på med? Altså, snakk til meg. Ikke noe, bare gå du, sjef. Det er ikke noe du trenger å bry deg om. Jeg ble hyret inn til denne jobben. Aha. Vent, se på han da. Ser du ikke at han er halvkriminell? Han er helt tett i nøtta til å skjønne at du spøker. Han går alltid med en diger dolk i magevarmeren. Dolk i magevarmeren? Hvorfor det? Godt spørsmål. Hvorfor går du egentlig med en dolk i magevarmeren? For å beskytte meg mot deg. Mot meg? Jeg har gått rundt og ventet på at du skulle slå til. Og nå skjer det. Nå viser du ditt sanne ansikt. Du misforstår, sier jeg jo. Hør på meg. Det er nå du skal komme deg over alle de greiene som har skjedd mellom dere. Du er herrføren vår. Men... Herrfør i vei! Slapp av. Når alt er over, så skriver jeg et festlig innlegg om det på bloggen. Jeg aner jo ikke hva jeg skal gjøre. Ok, men da spanderer jeg første runde, og så får du se hvordan det gjøres. Du! Du voldtok denne kvinnen. Stopp. Stopp nå litt. Du voldtok denne kvinnen. Aner du hvilke traumer du påførte henne? For det vet du. Ja, faktisk. Det gjør du vel ikke. Og se på arren hennes da. Dette her. Dette er ditt verk. Jeg vet det var gærent av meg, men... Men, hva? Men jeg får det liksom ikke til å stemme. Du sier det var voldtekt, Amy. Men var det egentlig det? Ja, få høre da. Det er jo lenge siden, så jeg husker ikke helt, men vi hadde velkomstfest for deg, ikke sant? Og du var temmelig full, og så fulgte jeg deg hjem, og så slapp du meg inn på rommet. Ikke sant? Altså, for du vet jo... Det var jo som du vet, jeg som mast, men så fant du fram en øl og sa, ta et glass da, sjef. Det er så ensomt å drikke alene. Du la jo opp til, altså jeg mener, er du helt sikker på at det var voldtekt? Dytt til han. Jævla kryp. Herregud, da vi var da full, begge to. Så ting gikk for langt. Vi lå sammen, det er sånn som skjer. Motsiden? Ja, nå kommer det fram. Slipper du han inn i huset, så har du sagt ja til alt som skjer etterpå. Sånn tenker folk, og det er derfor jeg aldri klarte å anmelde det. Har du noen anelse om hva det kostet meg? Greit, så var det kjipt for deg, men det var jo ikke akkurat noe fest for meg, eller? Det var jo ikke sånn at jeg nøyte. Gråt. Amy gråter. Altså, kan du kutte ut det der, de jævla suffløse? Distraher han. Amy begynner å rekke Shintaro papirlommetørkler. Shintaro tar imot papirlommetørklene. Tror du jeg lar meg distrahere så lett, eller? Hæ? Men greit, hvis du virkelig var så fælt, hvorfor ble du elskerinna meg etterpå? Vent nå litt. Seriøst, sitter jeg fast i lampen. Er du elskerinnen hans? Litt, kanskje. Litt, kanskje? Skjønner ikke du at det forandrer hele historien? Ikke sant? Du ble elskerinna mi. Du kan ikke prøve å nekte for det. Jeg tok meg av deg, ikke sant? Men det var fordi han aldri ga seg. Du aner ikke hvor innpåsliten han kan være.
skyver Shintaro ut av brakken. Jeg mener, dagen etter at han voldtok meg, så kom han innom med hjemmelagde riskaker. Vi lagde akkurat riskaker, så jeg tenkte kanskje du ville ha, sa han. Og du slapp han inn? Du aner ikke hvor sleip han er. Jeg var selvfølgelig på vakt, så åpnet jeg bare på døra på gløtt, sånn her. Så likevel så var han innenfor før jeg visste ordet av det. Så satt vi der da, og spiste riskaker, og da skjedde det bare ting da. Ja, vi ble elskere, ikke sant? Jeg tok dem med på date en gang i måneden, gjorde ikke jeg det? Vi lagt riskaker sammen, ikke sant? Når en mann og en dame lager riskaker sammen, da er de et par, det vet du vel. Så hvorfor skal du drive og skjære opp armene på grunn av at første gangen vi lå sammen? Der ser du. Ser hva da? Der ser du hva slags fyr han er. Du hører hvordan han påstår at vi er sammen. Jeg påstår ingenting, vi er sammen. Vet du, sjef, jeg har endelig forstått hva du prøver deg på. Prøve meg på? Hva mener du? Kvalitet, alminneliggjøring. Hva var det siste? Image. Image. Det var det du trengte for å snu maktstrukturene på hodet, ikke sant? Stemme. Det var det jeg tenkte. Tenkt? Hva var det du tenkte? Den fyren her, han dynga på med sex for å skjule det faktum at han voldtok meg første gang. Hvor er det bedre å gjemme et tre enn i skogen? Det skal han ha. Han er utspekulert til kjøtthue å være. Hvor er det vel bedre å gjemme en voldtekt i en skog av frivillig sex? Det var derfor du ville at vi skulle bli sammen etterpå. Og hva sier du? Som om jeg er glup nok til å pønske ut noe sånt. Du vet hvem du snakker om her. Undervurder aldri et kjøtthue. Jo svakere mennesker er, desto mer desperate blir de i kampen for overlevelse. Folk kan vise en helt utrolig trassighet i kampen for å overleve. Han skjønte at han ville få trøbbel hvis jeg gikk ut med det jeg hadde på han. Og så slo det inn det overlevelsesinstinktet som er så særegent for svake mennesker. Og fikk han til å gjøre meg til elskerinnen sin. Men samme hvor mange ganger du lå med meg, så sluttet ikke jeg å skjære meg i håndleddene. Så du kunne vel ikke gå fra meg samme hvor mye du ville. Du trengte flere trær til skogen din, ikke sant? Dere overtolker alt. Sett inn dødsstøte. Nå går jeg til kona di og forteller alt. Hei! Ikke spøk med sånt. Hadde jeg vært typen som klarte å spøke om dette, ville jeg aldri ha blitt elskerinnen din. Dø, din jævel! Dø, din jævel! Gi han fingeren! Fuck you! Med et smil. Lett å lede. Jeg hater deg. Dumme, dumme, dumming. Skrumpetiss, skrumpetiss, skrumpetiss. Tar en pakke vaskepulver og begynner å kaste mot Shintaro. Vaskepulver, gratis til alle nye abonnenter. Faen, du sier ikke et ord. Jeg går til kona di. Hun skal få vite alt. Shintaro går ut av brakken. Amy fortsetter å le. Latteren går over i gråt. Sånn skal det være. Ja, ble det riktig nå? Tror du jeg kommer over han nå? Jeg klarte det. Og jeg klarte det. Yes, yes! Men hva gjør jeg nå da? Som sagt, så gjort. Nå går vi og forteller familien alt. Hæ? Ja, det er neste level. Round 2. Fight! Nei, vent litt. Jeg må samle meg litt først. Kjør på! Egentlig er jeg ganske fornøyd nå. Skjerpings! Men hallo, jeg ble litt rivig med i sted. Men så lenge sjefen har det jævlig, så er jeg fornøyd. Kona er faktisk veldig grei. Hun kommer innom med riskjeks iblant. Satoko er kjempesøt. Og Koichi... Han driver og ståker meg hele tiden, men han blir jo mobba selv av ungene på barneskolen her borte. Det er ikke rart han sliter. Hvis han får vite at jeg ligger med faren hans, så får han i hvert fall traumer. Faen, Helmer, jeg har kommet for langt at du kan trekke deg nå. Men jeg klarer det ikke. Ok, greit. Men da... Da bytter vi roller. Går det an? Klart det. Denne jævla kjernefysiske familiebrigaden. De tror de kan trampe på oss, men vi skal gjøre det så inn i helvete ulykkelig. Endelig skal vi få hevn. Endelig? Altså, du kom valsende inn her i dag. Pausa. Hele den vendetta-historien din var jo bare oppspinn. Det sa du jo selv. Du sa det.
Jeg bare glemte det i alt kaoset etterpå. Hvorfor valgte du å angripe akkurat denne familien? Du sa du hadde en bursdaggave til deg selv. Det var noe du ville prøve. Hva er greia egentlig? Ja, to gode spørsmål, og begge har samme svar. Dette er tilfeldig terror. Tusen, tusen takk. Ja, det var jo for, det var litt av en opplevelse for meg i hvert fall, som har, jeg har, sittet og skrevet på egen hånd første utkastet, og så har vi sittet og diskutert, fått masse gode innspill, for eksempel magevarmer var et ord jeg ikke hadde kommet på selv, og... Men så har jeg sittet og forestilt meg hvordan dette her ville komme til å høres ut. Men det er utrolig, så det er utrolig gøy å da få det faktisk lest opp. Og noen steder så tenker jeg, her skulle jeg ha løst opp dialogen litt, gjort det litt, hatt litt mindre tunge ord. Mens andre steder så tok jeg meg å le selv. Ikke minst på grunn av de fantastiske replikkleveringene. Så tusen takk skal dere ha. Vi har noen minutter til, så jeg lurte på om kanskje vi skulle få høre litt Motoya-san. Heri, Chotokite Ideskal, Gokanso. Nei, hun ønsker ikke å uttale seg. Så får vi tolke det akkurat som vi vil. Tenker kanskje at det vi heller kan gjøre er, hvis det er noen som har noen spørsmål, er jo særlig nysgjerrig på mine kolleger som sitter her, som var med på dette verkstedet. Hvis det er noen som har noen tanker og reaksjoner, så hadde det vært veldig spennende å høre. Mette? Skal vi se. Jeg vet ikke om det... Det er kanskje ikke noen mikrofon som kan gå rundt. Men hvis jeg hørte det riktig, så sa du at du har bevist at dette stykket skal oppføres. Hjertelig takk skal du ha. Men gjerne andre også, hvis det er noen som har innspill, kommentarer, lurer på hva i svarte var dette her? Ja, Naomi? Er det mulig å få på nummer to her? Er det noen som kan... Ja, jeg kan jo bare svare for meg selv. Jeg synes det var veldig livlig og enkelt å se for seg karakterene ut fra dialogen. Så jeg synes det fløt naturlig, og det var veldig morsomt å si replikkene. Så det var mine opplevelser. Jeg synes det var veldig, veldig gøy og liksom, ja, visuelt. Jeg tenker at noen uttrykk er litt stivna, litt vanskelig å si, som du prater. Det er sånn rart å si på norsk nå, og det vet jo ikke dere, men det var jo noen ting vi improviserte her og endret på, så sånn skjer det, det skjer det. Ja, og tusen takk. Men ellers er det jo veldig mye som var veldig kult. Skrumpetiss, særlig kudos for dem. Jeg ville kanskje gått for hengkuk eller noe sånt, men det er jo meg da, for jeg bruker liksom dialekt på scenen og sånn, men jeg tenker jeg kanskje spilte denne duden litt mer bøfflet, jeg hadde vel kanskje noe etterpå klokskapens lys, jeg hadde lyst til å gjøre den litt blauter. Kjenner jeg noe? Kan du definere bøfflet? Bøfflet? Nei, altså, man er litt sånn... Breial? Jeg har da ikke voldtatt da. Det er bøfflet, men jeg har da ikke voldtatt da. Kanskje mer sånn. Ja. Litt mer sneaky, altså. Mm. Ja, det, og da jeg satt på sidelinja her, så registrerte jeg jo at dere improviserte og tenkte takk, takk, det var bedre. Og det illustrerte jo nettopp et poeng som vi på verkstedet andre dag fikk fortalt av dramaturg Michael Evans, som kom og fortalte om det å oversette for teater.
at når man oversetter for teatret, så er det jo ingen som ser, altså ingen i publikum som får se teksten som du skriver. Det eneste produktet som blir igjen, det er de fysisk talte ordene. Og derfor er det så utrolig viktig at, at også teksten blir til i samspill med alle som setter det opp. Så at i en ideell verden, når det skal settes opp, så vil jo oversetteren også være trukket inn på et tidlig tidspunkt i oppsetningen og følge arbeidet med forestillingen. Også fordi at hvordan en tekst oversettes, hvilket stilnivå man legger seg på, det vil jo også komme an på hvordan ser man for seg at denne oppsetningen skal være, i hvilket sted i verden ser man for seg, hvilken tid og hva slags stil ser man for seg, og ikke minst, hvilke personer er det som skal levere replikkene. Så som du prater, ja, det der var en nøtt som jeg ikke klarte helt å knekke, for at den, det, er, ja, det er jo sånn der stumpaspråk, det er jo det. Ja, bra. Mathias? Da, du går jo nå rett, altså han spurte, for hvis noen ikke hørte det, så spurte han om dette avisdistribusjonssentralen, om ikke det fantes noe ord på norsk som det hadde gått an å relatere litt mer til for det norske publikum. Og der går det jo rett til kjernen av en av de viktige problemstillingene her. Hvor langt skal vi, altså skal oversetteren gå i å tilrettelegge teksten, skuespillet, for det norske publikummet? Skal man bytte ut de fremmede tingene og erstatte det med kjente ting, eller skal man prøve på en eller annen måte å tilrettelegge teksten, eventuelt at oppsetningen gjør det tydeligere hva dette her er i en japansk kontekst. Et veldig godt poeng som Anne Lande Peters, som vel ikke er her nå, sa i samtalen i parken i går, det er jo at når man setter det opp på en scene, så er det jo mange ting som gir seg visuelt. For eksempel magevarmer kan nok de færreste her forestille seg. Et bredt belte, litt sånn hjemmestrikket følelse. Og hvis man stikker en dolk i den, så er man yakuza. Altså, da er man lavtstående yakuza og bølle. Og altså, bare replikken får ikke dette fram. Men hvis han kommer på scenen med den på seg, så skjønner man jo, så skjønner jo publikum en gang at ja, magevarmeren, det er den han har rundt magen. Men altså, vi har ikke det samme systemet for å distribuere aviser, så hvis jeg skulle ha skrevet om, så måtte jo jeg ha lagt handlingen et helt annet sted, og dermed også til et annet land. Og det ville jeg nødig ha gjort uten å ha snakket med forfatteren først, eller dramatikeren. Hallo, jeg var så med på den oversetter-workshopen, og så tenkte jeg at et annet alternativ hadde jo rett og slett vært bare kalt aviskiosk, altså at man også distribuerte aviser derfra, men at man også kanskje eventuelt kunne selge aviser som de ikke gjør i Japan, men for å gjøre det litt enklere for publikum da. Og så måtte vi i neste runde ha løst problemet med hvorfor bor det en dame der? Ja, ikke sant. Så det er, altså, hver løsning kan avføde jo nye problemer, men alle problemer er til for å løses, så det finnes jo, det er definitivt også en måte å gjøre det på. Da tror jeg at vi begynner å komme til veis ende. Tusen takk for at dere ville komme og høre på. Tusen takk til skuespillerne. Gunnar Værnes, Hilde Susanne Jektnes og Anne Nydahl som steppet inn på kort varsel. Tusen takk. Og Mathias som innledet, Yukiko Motoya, dramatikeren, og dere publikum, tusen takk skal dere ha.